Aritmetikkens fundamentalteorem er, som navnet tilsier, en av de mest fundamentale teoremene. Og når vi sier teorem, så er det som regel noe som kommer sammen med et bevis. Og beviset skal vi ikke ta i denne videoen, men siden vi nå har drevet å snakke litt om primtallsfaktorisering, og siden aritmetikkens fundamentalteorem handler om primtallsfaktorisering, så tar jeg det i denne videoen her, men vi har et par andre resultater, et par andre teoremer, som vi skal bruke i beviset, som gjør at jeg har lyst til å gå gjennom det før vi faktisk ser på beviset. Men siden vi har vært innom primtallsfaktorisering, så har jeg bare lyst til å nevne aritmetikkens fundamentalteorem. Og hvis vi ser på diverse primtallsfaktoriseringer, la oss si tallet 10, det har jo primtallsfaktoriseringer 2 og 5, 2 og 5 er primtall, så 10 skrives da som et produkt av primtall. Og vi kan jo skrive flere tall på den måten. 12 for eksempel er det samme som 4 ganger 3, som er det samme som 2 i andre ganger 3, eller 2 ganger 2 ganger 3, hvis du vil. Jeg synes fremdeles det er greier å bruke potensform hvis man har repeterte faktorer. Hva med 20? 20 er jo det samme som 10 ganger 2, så det vil si at vi får en ekstra 2-er, så 2 i andre ganger 5. 16 er jo det samme som 2 ganger 2 ganger 2 ganger 2, eller 2 i fjerde. Et primtall i seg selv er jo sin egen primtallsfaktorisering. Og det aritmetikkens fundamentalteorem sier, det er noe vi kan selvfølgelig legge merke til det i den lille samlingen her. Men den samlingen her er ikke noe bevis på det, det er bare et eksempel. Men det teoremet sier, det er at ingen to naturlige tall har den samme primtallsfaktoriseringen. Mer formelt så sier den at alle naturlige tall større enn 1 har 1 og kun 1 primtallsfaktorisering, og den er unik. Den deler ikke den faktoriseringen med noen andre tall. Så for eksempel hvis vi tar tallet 20 som har denne primtallsfaktoriseringen, så vet vi at kun tallet 20 har denne primtallsfaktoriseringen, og kun denne primtallsfaktoriseringen eksisterer for tallet 20. En annen måte å beskrive dette på er å si at dersom du finner to tall som har den samme primtallsfaktoriseringen, så må tallet også være det samme. Så bare for å gjenta, alle tall, alle naturlige tall, større enn 1, har 1 og kun 1 primtallsfaktorisering, og den er unik for det tallet. Men det her leder oss også inn på det som har med tallet 1 å gjøre, og hvorfor vi sier at tallet 1 ikke er et primtall. Og det er fordi at dersom tallet 1 var et primtall, så ville ikke aritmetikkens fundamentalteorem vært sant. Fordi hvis vi har tallet, la oss si 48, som har primtallsfaktoriseringen 2 i fjerde gange 3, det er jo 16 gange 3, det skal være 48, ja. Dersom 1 var et primtall, så ville ikke den faktoriseringen her vært unik, fordi vi kunne ha sagt at tallet 48 har en annen primtallsfaktorisering, nemlig denne faktoriseringen gange 1. Fordi nå er jo plutselig 1 også et primtall. Og du kan legge på gange 1 enda en gang hvis du vil. Og du kan legge på 1 enda en gang, og enda en gang. Og alt dette er jo fremdeles tallet 48, men det er ikke en unik primtallsfaktorisering lenger. Så bare for å ha det litt ryddig i boka, så sier vi at 1 har derfor ikke lov til å være et primtall. Denne enigheten innenfor det matematiske feltet om at 1 ikke er et primtall, er faktisk noe som ble konkludert først på 1900-tallet, så det er et ganske nytt resultat. Det var veldig mange matematikere, spesielt på 1700- og 1800-tallet, som lista 1 som det første primtallet. Blant annet gjorde Christian Goldbach det i en korrespondanse med Leonard Euler. Og jeg nevner det fordi Euler er kanskje et navn du har hørt. Han er jo mannen bak den kjente konstanten E, altså Euler-tallet.
Men Leonard Euler, allerede på 1700-tallet, mente at én ikke var et primtall, selv om han ble møtt med ganske mye uenighet. Men det viser jo igjen at Euler var ganske forut for sin tid når det kom til sin matematiske visdom. Så vi regner altså ikke én for hver et primtall, fordi det gjør at enkelte veldig fundamentale ting i aritmetikken ikke lenger hold. Så vi regner én som en enhet i stedet for et primtall. Så det var en liten introduksjon til aritmetikkens fundamentalteorem. Og beviset for det her skal vi ta om noen få videoer. Det er et par teoremer til vi skal snakke litt om før det beviset vil gi fullstendig mening. Så håper du tilgir meg for at vi snakker om det før vi tar beviset for det. Men det her var som sagt en slags apropos med det samme vi holdt på med fenomenet primtallsfaktorisering.